Skriv navnet ditt her, eller velg fra lista hvis det allerede står der. Trykk papir da, så vi I gang. Hei, hei, Pelle, du måtte ta det litt med ro. Ungene kan jo bli helt forskremt der de sitt. Tralala, I am Pelle Politibil. Hei, hei, alle unger. Liker du å fargelegge med farger eller tusj? De her bildene kan du skrive ut og fargelegge på papir. Og Pelle en ulytt av en luring. Nå skal vi se om du klarer denne skoleveien. Men hvis du gjør noe galt, kommer han onkel Rikard og litt streng. Ha det! Lykke til med skoleveien! Du jo kjempeflink! Nei og nei, her har ikke veivesenet blitt ferdig med jobben sin. Det skal jo stå et skilt på denne stangen. Hør godt etter, så skal jeg fortelle hvilken skilt du skal finne. Og så drar du det bort på plass. Her skal det stå et forkjørsveiskilt. Se om du klarer å finne det. Flotte greier! Nå ble det orden her, ja. Nå skal vi svinge innom den lille veien der. Der det ikke så mye trafikk, heldigvis. Oi, sånn! Her det ikke mer fortau. Hvordan siden av veien skal man gå på når det ikke mer fortau? Trykk på den siden av veien du tror den rette. Ja, flotte greie! Venstre side rett, for da ser du de bilene som kjører rett på de siden av veien. Nå må vi passe på her. Se til venstre. Høyre og venstre igjen. Det kommer visst ingen biler, så nå kan vi gå. Joho! Hei, hvor det går! Husker du nødnummeret til politiet? Du kan jo spørre en voksen om hjelp, kanskje. Nei, du må ta av røret før du kan slå nummeret. Ambulanse! En tyv, sier du? Ja, du, da må du ringe politi. De har nummer 112, altså 112. Kjempefint du, Hanna! Ja, god dag, det brannvesenet. Hva, en tyv? Du, der må du nok ringe politiet, du. Du får prøve et litt annet nummer neste gang. Det skal ikke slutte på 0, men på 2. Nei, du må ta av røret.
Hallo, det politiet. Vent litt nå. Hva det som har skjedd? Hva det? Det en tyv? Ja, men da skal jeg sende en bil med en gang. Ha det fint. Nu har det kommet mange politifolk. Nu skal vi ta oss av det her. Du må gå videre så du ikke kommer for sent på skolen. Du, takk for hjelpen. Så bra du klarte å ringe til politiet! Den dystetyven jeg så lei av! Nå det ikke langt igjen. Nå skal vi bare over gata på fotgjengefeltet der borte. Så vi nesten fremme på skolen. Her skal vi over gata, men her det ikke lyskryss. Her må du se deg godt om til begge sidene før du går over veien. Se til venstre først. Trykk på ho jenta som ser til venstre. Ja, nu ser vi til venstre, ja. Det noen biler her? Nu må vi se den andre veien. Nu ser vi til høyre. Nu ser vi til venstre for siste gang. Ingen biler kommer her, så nu kan vi gå. Ja, nu kan du snart skrive ut Pelle mine politidiplomet. Nu har du klart hele skolen. Jippi, du klarte det! Her skolen! Hei, her skolen min. Har du lyst til å gjette hva jeg har i matboksen min? Dra tre av de her fruktene ned på den mørke stripa på bordet, og trykk på matboksen, så skal vi se om du gjette det riktig. Ja, to av de her riktig, men en av dem ligger på feil plass. Prøv en gang til. Ja, to av de her riktig, men en av dem ligger på feil plass. Prøv en gang til. Nei, du må dra ned tre frukter før du kan trykke på matboksen. Nå det to riktige, men begge ligger på feil plass. Prøv igjen! Ja, en av de her rett, men han ligger ikke akkurat der. Prøv en gang til! Nå har du funnet to, og begge på riktige plasser. Bra! Nå mangler vi bare en. Prøv igjen! Nå har du funnet to, og begge på riktige plasser. Bra! Nå mangler vi bare en. Prøv igjen! Nå har du funnet to, og begge på riktige plasser. Bra! Nå mangler vi bare en. Prøv igjen! Jippi, du har klart alle tre! Ser det ikke godt ut, kanskje? Hvis du vil spille en gang til, kan du trykke på den runde knappen. Det her jobben min. Denne personen mester å finne på smarte forkledninger. Men hvis du klarer å huske alt han har på seg, så klarer vi kanskje å finne han igjen et sted. Trykk på pilen når du sikker på at du kan huske alt. Prøv å se om det her kan være skurken i forkledning. Trykk på meg når du ferdig. Vi må skynde oss så han ikke røm.
Tja, hadde han sånt hodet da? Yes! Der var han, ja! Nu er det rett bak gittere med deg, din skurk, så kan du sitte der og tenke over hva du har gjort. Jiha! Mirakel i farta! Nu tar vi det! Trykk på pila når du har sett nok på denne mistenkelige framtoningen. Prøv å se om det her kan være skurken i forkledning. Trykk på meg når du er ferdig. Vi må skynde oss så han ikke røm. Ja, supert! Rett i kasjotten med deg, din tjuvradd! Jiha! Mirakel i farta! Nu tar vi det! Trykk på pila når du har sett nok på denne mistenkelige framtoningen. Tror du at det her kan være skurken fra plakaten som har kledd seg ut? Han tror visst at han kan gjemme seg i byen. Trykk på meg når du har fått han til å bli lik han som var på plakaten på politistasjonen. Det kan nok hende at han rømmer igjen hvis vi ikke klarer det. Ja, flotte greier. Som jeg skulle gjort det selv. Kom, Pelle, kjør han til fengselet. Så han kan skamme seg. Hoho! Der tok jeg deg! Se godt nå. Er du klar? Så skal vi se om du husker alt. Hei hei, alle unger! Når du har vært gjennom alle disse spillene, kan du skrive ut et mini-politidiplom. Hva er den stiveste støtdemperen? Se om du finner bryteren til Sirena. Du må ikke bli skremt, han peller ulastykt, men han mener det godt. Se på den jenta der! Hadde hun ikke hatt refleks, så hadde jeg aldri sett henne! På politiradion kan vi noen ganger høre politifolk fra hele verden. På politiradion kan vi noen ganger høre politifolk fra hele verden. Rikard kaller alle enheter! Rikard kaller alle enheter! Hallo! Hallo! Alle biler må ha et vognkort der det står hva de heter og hvor gammel de er, og hva de har lov til og sånn. Her ser du vognkortet til han Pelle. Det har han bestandig liggende i handskerommet. Ser du at han har lov til å ha 5 personer i bilen, at han veier 820 kilo? Nei! Du må aldri røre girstangen, da kan bilen begynne å kjøre! Hallo! Hihi, det kila! Kanskje sett en politibil og møtt konstaben i sin uniform. Men ingen bil er som lille Pelle. Han liker fart
og ula som en storm. Sjåføren hans heter onkel Rikard og har en bil som i kjempeform. Hans navn det Pelle og kjører på vei og gate. Han svart og litt hvit og 3 meter lang. Men det rare med han at han kan prate, han kan tenke og flir og tralle en sang. Og fange tyva når skjelva litt og begynner snart å klag. Litt mørkredd og bortkommen ute om natta, men sprudlende og blivet høylig stag. Han Pelle så veldig glad i unga. Ja, kanskje møter du han en vakker dag. Hans navn det Pelle og kjører på vei og gate. Han svart og litt kvit og 3 meter lang. Men det rare med han at han kan prate, han kan tenke og flir og tralle en sang. La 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 la. På radioen er det noen gang flott musikk. Og han Pelle har ei kraftig sirene også hvis du klarer å finne riktig knapp. Se på den jenta der! Hadde hun ikke hatt refleks, så hadde jeg aldri sett henne! Det her er artig! Vi har politiradio her inne. Da kan vi tilkalle hjelp fra andre politibiler hvis det trengs. På politiradioen kan vi noen ganger høre politifolk fra hele verden. Han Pelle er jo litt av en luring. Liker du å pussel? Velg et bilde her. Det her skal nok bli et fint bilde hvis du klarer å pussel det sammen igjen. Hvilken bilde vil du pusse nå, da?
Hvordan bilde vil du pussel nå da? Klarer du å pussel det her? Nå kan du velge et annet bilde. Dette skal nok bli et fint bilde hvis du klarer å pussle det sammen igjen.
Liker du å pussel? Velg et bilde her. Det her er ganske lett, for bitene er... Det her er ganske lett, for bitene er så stor. Jeg lurer på hvordan bilde du tar denne gangen. Det her er ganske lett, for bitene er så... Hvordan bilde vil du pussel nå da? Det her er ganske lett, for bitene er så stor. Hvordan bilde vil du pussel nå da? Nå kan du velge et annet bilde. Det her skal nok bli et fint bilde hvis... Nå kan du velge et annet bilde. Det her skal nok bli et fint bilde hvis du klarer å pussle det sammen igjen. Hei alle unger! Når du har vært gjennom alle disse spillene, kan du skrive ut et mini-politi... Hei, hei, alle unger! Her skal vi se på film. Det skal nok bli spennende. Trykk på trekanten på filmapparatet når du er klar til å begynne. Trykk på firkanten hvis du vil stoppe. Og trykk på de to grønne strekene hvis du vil ha en pause i filmen. Rikard kaller alle enheter. Rikard kaller alle enheter. Vi er på Storsteiken og trenger hjelp. Ja, jenter, Rikard kaller alle enheter. Ja, jeg befinner meg på Steigen og trenger hjelp. Ja, her skal du jo drømme om å bli en ordentlig politimann. Men hvor er bilen din da? Kan du få noen dubbel, sjef? Så kan hun tette hva jeg kjører. Jeg og Tøtta kommer alltid til å kjøre sammen. Også når jeg blir politimester. Hva heter politidama som han Rikard har så lyst Tøtta. Til å kjøre bil sammen med? Supert! Du er god! Her kommer neste film. Her står det neste bil, og det var en til. Det var to tyver. En høy
og en er lav. Og så... Hallo? Spor. Lastebilspor. Hva var det han Richard fant på bakken? Lakris! Veldig bra! Du er flink til å følge med. Her kommer neste film. Hva var det hun Maria fant inni kaka? En sykkel? Supert! Du er god! Her kommer neste film. Maria! Hva da? Jeg så noe der! Krokodile, tror jeg! Jeg kommer ut og se. Ok. Forsiktig! Tenk om den drake! Stakker du! Så fin du er. Lyre! Hvor du er! Der er du! Kom! Hvordan farge var det på halstørklet til hunden? Rødt! Veldig bra! Du er flink til å følge med. Her kommer neste film. Grønn type lakris var svart mat. Veldig bra! Du er flink til å følge med. Her kommer neste film. Min egen lille svart og hvite boblebil, se! Skal det liksom forestille en politibil? Synes den er søt, da. Den er jo ganske artig. Unnskyld meg, politimester. Men hva ville folk tro hvis vi i politiet skulle kjøre rundt i en lekebil? Ja, beklager. Den trenger visst litt service, så vi må ta det sammen, Pelle. Hva sa han Langleif at han Pelle så ut som? En trekkoppbil? En boblebil, en lekebil. Supert! Du er god! Her kommer neste film. Ok, 433. Og så frakter vi alle syklene med båt til Amerika. Og selger dem dobbelt så dyrt. Og tjener dobbelt så mye. At du bare så genial. At du med båt til Amerika, det er smart. Og den boblebilen, den selger til et sirkus. Et sirkus? For en kul plan, liksom.
Hvordan skulle syklene sendes til Amerika? Med båt? Veldig bra! Du flink til å følge med. Her kommer neste film. Hysj, vi må være stille, så mamma ikke oppdager oss. Hva er det som foregår her? Stopp! Stopp! Politiet får en tid i sluttet! Maria! Hvilken farge var det på sykkelen når Maria hang fast i? Rød. Veldig bra! Du flink til å følge med. Her kommer neste film. Rikard, hva du leter etter? Hallo? Rikard, hva det du leter etter? Lastebilspor. Jeg ser ingen. Havna, eller skal vi til flyplassen? Hvorfor spør du ikke meg? Ja. Ja. Ja, si det da! Du må spørre først. Ok, Pille. Hva vet du? Jo, jeg vet for eksempel at høyre, den sier at det ikke er på. Og så vet jeg at jeg ikke kan fly. Heller! Og at de skulle sende syklene med båt til Amerika. Havna. Hva skulle jeg gjort uten deg, Pille? Ja. Hva pengepungen sa han Rikard at de leita etter? Bilspor. Lakris. Pengepungen hans. Bilspor. Bra! Nå har du klart alt! Her kommer en liten premie. For godt med så skal du få se en artig liten film. Pelle. Hvem du? Jeg heter Maria. Maria? Men hvor kom du fra? Jeg bare kom. Ja! Du mirakle! Ta onkel Rikard! Mirakle? Så at mirakel kan gjøre alt kult? Vær stille, Pelle. Hvorfor det? Sånn at ikke mamma oppdager det. Åja. Fin garasje, må jeg si. Et stort rom der. Er det et verdensrommet? Kanskje jeg blir her oppe litt til? Kanskje du kan fly? Ja, klart jeg kan fly. Opp, opp. Jeg har ikke fjær, og ikke nebb. Jeg tror ikke det. Men hvorfor må vi egentlig til den der onkel Rikard? Hvis en Rikard skal fange sykkeltyven, så må han ha sin egen bil. Åja, da må vi finne en bil da. Men Maria... Pelle! Kom. Da er vi ferdig da. En, to... Er det noe galt? Galt. Jeg er bare litt bilsyk. Jeg har ikke lyst til å komme og holde meg litt i rattet, vel? Sand! Venstre, den sier du har rettet på. Rett frem! Rett frem! Ah! Yes! Sving!
Nu kan du se på film hvis du vil. Eller så kan du svare på flere spørsmål. Når du har vært gjennom alle disse spillene, kan du skrive ut et mini-politidiplom. Pellebøkene. Trafikkskiltspill. Her gjelder det å skilt med gode kunnskaper. Han Pelle kan navnet på ganske mange skilt. Bare vent, skal du få høre. Hør godt etter. Jeg klarer å huske alle navnene på trafikkskiltene. Telefon! Nei, jeg mener telefon! Brannslukningsapparat! Dyr! Saua! Enveiskjøring! Dyr! Elg! Veiarbeid! Nødtelefon! Jeg mener nødtelefon! Forbudt for gående og syklende! Dyr. Ku. Forbikjøring forbudt. Førstehjelp. Forbudt for biler. Veldig bra! Nå har du nok lært deg navnene på mange skilt. Forbudsskiltene forteller om alt som er forbudt. Ja, jeg er klar med trafikkskiltene. Jeg kan alle navnene nå. Forbudt for kjøretøy som er lengre enn 15 meter. Forbudt å sykle her. Fartsgrense. 90 km i timen. Forbudt å ri her. Fartsgrense. 70 fartsgrense. 60 km i timen. Forbudt å svinge til høyre. Forbudt å gå her. Forbudt for traktor. U-sving forbudt. Forbudt for motorvogn. Parkering forbudt. Veldig bra! Nå har du nok lært deg navnene på mange skilt. Farlige skilt ligger gjemt under de her kortene. Nei, jeg tuller! Men de heter fareskilt. Følg godt med, så skal dere lære alle navnene på trafikkskiltene. Steinsprut. Smalere vei. Ujevn vei. Dyr. Reinsdyr. Tunnel. Dyr. Hest. Rytt anfare. Møtende trafikk. Trafikklyssignal. Rundkjøring. Rasfare. Glatt kjørebane. Ja, nå fant du alle. Men det ble ikke så veldig mange poeng. Neste gang går det nok bedre. Finn to like forbudsskilt, så skal du finne ut noe som ikke er lov. Følg godt med, så skal dere lære alle navnene på trafikkskiltene. Forbudt for motorsykkel og moped. Vektgrense for tunge biler. 30 tonn. Høydegrense. 3,5 meter. Fartsgrense. 50 km i timen. Forbudt for alle kjøretøy. Innkjøring forbudt. Forbudt for lastebil og trekkbil. Forbikjøring forbudt. Fartsgrense. 80 km i timen. Stans forbudt. Forbudt for bil. Forbudt å gå eller sykkel. Slett ikke verst. Du ble ferdig, men neste gang finner du sikkert alle sammen mye fortere.
Farlige skilt ligger gjemt under de her kortene. Nei, jeg tuller, men de heter fareskilt. Ja, nu kan jeg alle navnene. Kom igjen, sett I gang! Bratt nedoverbakke. Kai, strand eller ferjeleie? Dyr. Elg. Veiarbeid. Farlig veikryss. Dyr. Ku. Fly. Gangfelt. Planovergang. Pass deg for toget. Barn eller unger. Dyr. Se kryssende skiløype. Wow, du god du. Har du gjort det her før, eller? Kanskje du har spilt vanlig memory før? Du kan skrive ut det her spill og spill med papirkort etterpå hvis du vil. Finn to like skilt, så skal du få høre hva de heter etterpå. Følg godt med, så skal dere lære alle navnene på trafikkskiltene. Vikeplikt for møtende kjøretøy. Møtende kjøretøy har vikeplikt. Stopp. Toalett. Påbudt rundkjøring. Slutt på motorvei klasse B. Vikeplikt. Campingplass for bobiler. Tettbygd strøk. Forkjørsvei. Forkjørskryss. Forbudt for motorsykkel og moped. Kanskje du må øve litt mer. Det tok jo litt lang tid å finne alle sammen. Klarer du å finne to like opplysningsskilt? Ja, nu kan jeg alle navnene. Kom igjen, sett I gang! Kollektivfelt for buss. Gangvei. Gatetun. Kollektivfelt for buss og drosje. Gang- og sykkelvei. Sykkelvei. Enveiskjøring. Motorvei klasse A. Parkering. Møteplass. Motorvei klasse B. Gangfelt. Ganske bra, altså. Du jammen god, du. Du husker du sikkert navnene på alle skiltene snart også. Liker du skumle ting? Da må du prøve å finne alle fareskiltene. Hør godt etter. Jeg klarer å huske alle navnene på trafikkskiltene. Hei, hei, alle unger! Når du har vært gjennom alle disse spillene, kan du skrive ut et mini-politidiplom. Pellebøkene. Her skal du få høre en bok. Det her er en spennende historie om en gang han Pelle fanget en tyv. Det sommer I den lille byen der Pelle politibil og Rikard bor. Utenfor politistasjonen står Pelle parkert, mens Rikard pusser vinduene hans med lommetørklet sitt. Nå morgenvasken over og arbeidsdagen kan begynne, sier Rikard og stikker lommetørklet sitt inn I hanskerommet. I
I gaten utenfor politistasjonen kjører det tett med biler som skal ut av byen. Noen har bagasje på taket, mens andre drar en campingvogn etter seg. Hvorfor kjører de så mange biler ut av byen? Jeg har minst telt 100 par på 10 minutter, sier Pelle. De skal på ferie, Pelle, svarer Richard. Jeg vil også fære på ferie når de andre gjør det, sutrer Pelle og ser lengselsfullt etter bilene. Alle kan ikke dra på ferie samtidig. Noen må jo være igjen i byen for å passe på, svarer Richard. Vi trenger vel ikke å være i byen for å passe på tomme hus? Alle fær jo bort. Jeg vil også på ferie, sutrer Pelle. Richard må fram med lommetørkle igjen for å pusse bort tårene fra lyktglasset. Så, Pelle, det blir vår tur til å reise, men vi kan ikke dra nå. Du vet godt at tyvene aldri tar ferie. Drar ikke tyvene på ferie? Spør Pelle undrende og slutter å gråte. Nei, de gjør nok ikke det, ja. Nå er det vår tur til å passe på alle husene som står tomme i byen. Kanskje vi til og med klarer å fange en tyv, Pelle? Da Pelle hører at han kanskje skal fange en tyv, glemmer han alt som heter ferie og er klar til å arbeide. Richard starter motoren, og sammen ruller de ut i byen. Kanskje vi skal kjøre ut i boligfeltene, foreslår Richard. Ja, så kan vi se om ungene har glemt å sette inn syklene sine før de for på ferie, fortsetter Pelle. Pelle og Richard kjører gjennom de trange gatene. Pelle titter til begge sider for å se om han ser noe inne i hagene. Når han runder et gatehjørne, er det akkurat som han ser en tyv lenger bort i gaten. Men når han kommer bort til det stedet der han trodde han så tyven, er det bare en busk eller et trafikkskilt. Syns du ikke det her er spennende, Richard? Spør Pelle og får frysninger gjennom lakken. Nei, ikke så veldig, svarer Richard, men politihjertet banker nok litt fortere enn vanlig. Der! Hvisker Pelle og kvekker til så støtfangeren rister. Hva er det? Så du noe? Spør Richard og holder hardt i rattet. Jeg så et par føtter som smatt inn loftvinduet der borte. Richard tråkker på bremsen, og Pelle ruller lydløst bort til huset. Se, det står en stige opp mot det åpne vinduet, sier Richard og parkerer Pelle like ved stigen. Han lister seg rolig ut og begynner å klatre sakte oppover stigen. Hjertet hans slår og dunker så kraftig at det av og til kjennes ut som om det hopper helt opp i halsen. Pelle er så spent da Richard forsvinner inn vinduet at han slipper en liten fjert ut eksosrøret. Det blir stille lenge inne i huset, men plutselig høres et brak. En fremmed mann med en stor sekk kommer til syne i vinduet. Nå kommer tyven! Roper Pelle så høyt han kan. Prøv å fange han! Jeg blir for sein! Svarer Richard inne fra huset. Tyven kaster sekken ned på bakken og begynner å klatre ut av vinduet. Pelle tenker fort. Hvordan skal han klare å fange tyven? Jeg må finne på noe fort, tenker han og ser opp på den store mannen. Da tyven har kommet halvveis ned stigen, løsner Pelle håndbrekket og ruller lydløst bortover. Han sneier borti stigen så tyven mister balansen og rutsjer i bakken med et brak. Han ser seg forfjamset omkring og forsøker å reise seg, men i det samme kommer stigen ramlende ned. Den treffer tyven over magen, og han blir liggende under den. Da Pelle ser det, er han ikke sen om å kjøre opp på stigen med det ene forhjulet. Og han gjør seg så tung han kan og klarer å klemme tyven ned mot bakken. Slipp meg løs, din dustebil! Roper tyven og spreller under stigen. Pelle gjør seg enda tyngre og trykker stigen hardt mot tyven. Bare vent til han Richard kommer, da skal du få smake håndjernet hans! Erter Pelle og titter opp mot loftvinduet. Der oppe står Richard og vinker til han. Men stå nå ikke der og vink! Kom ned og hjelp meg å arrestere tyven! Roper Pelle. Han kjenner at han begynner å bli sliten av å trykke så hardt mot stigen. Hvordan skal jeg komme meg ned? Du har jo revet bort stigen, svarer Richard.
Ja, det blir jo ditt problem da. Du må komme fort, ellers må jeg slippe tyven, Rikard. Så foreslår Pelle at Rikard kan gå ned trappen til første etasje og ut døren. Rikard er ikke sen om å komme ned og ta seg av tyven. Du er flink, liten politibil, og klart å fange tyven, skryter Rikard. Pytt! Det er vel ingen sak å arrestere en tyv, svarer Pelle og småhopper på veien. Rikard tar sekken fra tyven. Han åpner den og finner sølvtøy og smykker som tyven har stjålet. Ja, til og med en liten teddybjørn har tyven tatt med seg. Den her har du tatt fra en liten gutt eller en jente, sier Rikard og ser strengt på tyven. Jeg skulle bare kose med han om natta mens jeg var alene i ferien, sier tyven og tørker bort en liten tår. Du skulle heller skamme deg over det du har gjort. Det er svært stygt å stjæle, sier Rikard og plasserer tyven i baksetet til Pelle. Og så er det farlig å klatre i stiga, erter Pelle og begynner på turen til politistasjonen. Denne boka handler om da han Pelle var med på leteaksjonen etter noen unger som hadde gått seg bort i skogen. Det går mot kveld i den lille byen hvor Pelle politibil og Rikard bor. Pelle har hatt fri hele dag fordi Rikard ikke skal på arbeid før det blir kveld. Pelle kjeder seg utenfor politistasjonen. Alle de andre politibilene får kjøre rundt i byen, men ikke han. Jeg håper han Rikard kommer snart og tar meg med på en kjøretur. Kanskje vi kan fange en tyv i kveld, tenker Pelle og kniper sammen lyktene. I fantasien ser han tyver som springer i gaten utenfor politistasjonen. Kanskje jeg skal telle mens jeg venter på han Rikard, sier han og teller i vei. Plutselig går døren til politistasjonen opp, og Rikard kommer stormende ut. Vi skal være med på en leteaksjon, sier han og kaster seg inn i politibilen. Pelle vet ikke hva leteaksjon er og sutrer motvillig. Æsj, så kjedelig. Jeg vil heller fange en tyv. Det må vi nok vente med, for nå skal vi lete etter noen unger som har gått seg bort i skogen, svarer Rikard og gir full gass på Pelle. Han setter på både sirenen og blålyset. Da Pelle skjønner at de skal lete etter noen som har gått seg bort, spretter han bortover veien for å komme fort frem til det stedet der de skal lete. Rikard svinger av hovedveien og inn på en smal skogsvei. Det var her ungene ble sett sist, sier han og roper inn i skogen. Hallo! Er det noen der? Noen der, svarer det fra skogen. Jeg hørte en stemme inne fra skogen, men den lignet på din, sier Pelle og fortsetter å lytte. Det var noe. Pelle ser inn mellom de høye trærne og tenker på hvordan han skal klare å kjøre inn mellom dem. Han forsøker å gjøre seg smal og vrir seg rundt i alle kanter for å se om han er i stand til å kjøre inn i skogen. Han ser bort på noen store tuer, titter opp på Rikard og sier oppgitt. Jeg kan ikke kjøre lenger, for da velter jeg. Rikard setter seg på en stein. Han klør seg i hodet og sier til Pelle. Hva skal vi gjøre nå? Politihunden! Vi henter politihunden! Roper Pelle plutselig. Rikard spretter opp fra steinen som om han skulle ha blitt bitt av en maur. God idé, Pelle! Og før Pelle har fått sukk for seg, er de på vei tilbake for å hente politihunden. Rikard setter hunden i baksetet til Pelle. Den er så stor at den må sitte med hodet ut gjennom vinduet mens de kjører. Da de kommer tilbake til skogen, er det begynt å bli mørkt. Pelle synes det er litt skummelt å titte inn mellom trærne, og han tenker med redsel på de små barna som er der inne i skogen. Jeg håper vi finner dem fort, sier han da Rikard tar ut hunden. Hunden begynner å snuse i veikanten like ved Pelle. Du må da ta hunden med deg inn i skogen, ungene sitter vel ikke i veikrøfta, sier Pelle utålmodig. Plutselig legger hunden på sprang inn i skogen med Rikard etter seg. Pelle hører at det rasler i lyngen og kvister brekker. Jeg håper ikke det er en bjørn som kommer, tenker han og får frysninger i lakken. Så blir det helt stille inne i skogen, og det blir mørkere og mørkere på veien der Pelle står. Det her er jammen skummelt, sier han og kniper igjen lyktene. Når han endelig titter litt opp med det ene nærlyset, er det akkurat som de høye trærne langs veien er blitt til spøkelser som henger over ham. Nå må han Rikard komme snart, for det her holder jeg ikke ut lenger, stammer han. Han begynner å synge og plystre for å komme på andre tanker. Hva var det? Pelle skvetter på veien. Her står han helt alene. Tenk om det er en bjørn? Eller en ulv? Han sperrer opp lykteglassene og lytter og lytter. Da var det igjen.
Han triller sakte fremover veien og setter på fjernlysene for å se bedre. Der får han plutselig øye på noen skygger som rører på seg. Skyggene kommer nærmere og nærmere. Du glade blålys, det er jo ungen! Jubler han og hopper høyt i grusen. Sammen med barna kommer politihunden. Den lukter og snuser på barna og er svært kry over at den har funnet dem. Den minste gutten ser på de to andre og sutrer. Jeg vil aldri mer fær på skattejakt i denne store skogen. Neste gang skal vi ikke glemme kartet, og da skal vi nok finne både skatten og veien hjem, svarer de to andre. Pelle er glad for at barna har kommet til rette. Før han får åpnet dørene, klotrer både barna og hunden inn gjennom vinduene. Men hvor er det blitt av Richard? Kanskje han også har gått seg vill i skogen, tenker Pelle og blir engstelig. Han tuter med hornet slik at Richard skal kunne finne ham. Det var ikke lenge før Richard kommer heseblesende ut av skogen. Har du sett hvor det ble av hunden, Pelle? Stammer han andpusten. Pelle ler så støtfangeren skrangler. Politihunden, ungene og jeg er klar til å kjøre tilbake. Vi venter bare på deg, svarer han og ler enda mer. Richard titter inn i bilen og ser at alle barna syter trygt i baksetet. Har du funnet dem? Undrer han. Hvordan skjedde det? Vi fant dem samtidig, hunden og jeg. Hunden snuste dem opp, og jeg lyste dem opp, svarer Pelle og blinker stolt med blålyset. Når du har vært gjennom alle disse fortellebøkene. Hei, hei, alle unger! Nå skal du få høre ei spennende det her. Det er i gaten. Nei, da Pelle, han Pelle blir stilt. Prøv! Tyven, da ty, han, da Pelle, Pelle, Richard, pytt! Richard, ta sekken fra ty. Den her, du skulle og så er det farlig å klatre i stiga. Erter Pelle og begynner på turen til politistasjonen. Du skulle heller skam. Gratulerer! Du kan nå skrive ut et Pelle mini-politidiplom. Hehe! Pelle er nu lytt av en luring.